Ja, vi holder til her da. Dette er det rommet som vi 2/3 nattevakter deler. Her har vi tilgang til PC, vi har tilgang til litt LM-mapper og litt sånn informasjon som vi trenger. Pluss at vi også har en brandtavle. Hvis det skulle oppstå noe andre steder på bruket her, så får vi melding på brandtavlet her.